Og da er det Hitomet 15 som er i gang. Og det er 20 på blad av Sondre Sørli, som har fått en god start foran Ole André Randahl. Så var det vel Thomas Braut på den tredje, og Jonas Horpestad på den fjerde. Men i føring av Sondre Sørli foran Ole André Randahl, så er det fremdeles Thomas Braut som jager på den tredjeplassen. Men det er en målskytter, Jonas Horpestad, som ligger på hjul der og vinner på 10. Men i føring av fra Ostad, Sondre Sørli står inn og tar denne isteien foran Sola, Råde og Moss.